Hei sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny vlogg med meg her i dag. Jeg spurte dere om dere ville fortelle meg om deres dialekter, og dere var absolutt ikke vanskelig å be i det hele tatt, og jeg fikk masse forslag på dialekter fra deres steder. Så derfor så tenkte jeg da at jeg skulle lage en litt sånn morsom vlogg, der hvor jeg erter meg selv, og dere får høre dialekter. Gi meg gjerne en tilbakemelding på hvordan jeg klarte meg. Jeg kan ikke dialekter, så jeg gruer meg faktisk veldig, og dere hadde det veldig morsomt på mine vegne, på at jeg skulle da ta en sånn dialektvlogg. Men det var jeg som var veldig ivrig, og det er da Ålesunds dialekt. Hakke, dokke, dokke, dokke da. Dattanta. Ditta, det er noe en å døype seg litt, vet du. Kan komme og døype det om du ikke klarer det. Hva er det jeg sier? Kjære venne, hvem du var med om? Wow. Steiskor jeg kjipte med. Jeg vet ikke hva jeg driver og sier her. Skal gi meg noe. Takk for at du ga deg der. Jeg vet ikke hva du mener egentlig. Nå skal jeg møle spekekjøtt. Det eneste jeg skjønte av det der, det var møle spekekjøtt. Fordi møle er et ord vi bruker fra Hedmark, der hvor jeg er fra. Og det vet jeg at er å spise, altså at du sitter og for eksempel møle ost, da sitter du bare og spiser ost. Ja, løkke til. Håper du får det til. Det er mange dialekter, og jeg håper du finner noen du kan prøve ut. Jeg vet hva jeg sa, men jeg vet ikke om jeg sa det riktig. Jeg håper virkelig ikke at jeg fornærmer noen med denne vloggen her. Det er ikke meningen, det er bare for å erte meg selv, og for å gi dere en litt morsom opplevelse. Den sørligste dialekten, mandalsk, altså Sørlandet. Det var veldig bra at du la til det, for jeg hadde ikke en stor mandal her. I jula møler mye nødde. Vi lager pepperkake som juletradisjon. Når vi reiser utenlands. Å herregud, hva som står her? Jeg har alt på PC-en, så jeg klarer ikke å tyde det her. Når vi reiser utenlands, slider vi med å skjønne språket. Ha ha ha, håper det var til nytte. Hva sa jeg nå? I jula møler vi mye nødde. Vi lager pepperkake som juletradisjon. Altså pepperkake skjønner jeg, at det er juletradisjon, at dere lager det. Når vi reiser utenlands, slider vi med å skjønne språket, altså sliter vi med å skjønne språket, for jeg skjønner ingenting her. Må du passe på så du ikke snafler i trådskodla? What? Herregud. Skatt og sitt på havheila og hakke tæla tyting mens mylappen sitter og ser på. What? Jeg griner. Jeg skjønner ikke hva jeg sier. Ok, jeg tror jeg må prøve den her en gang til. Fordi jeg skjønner ikke. Skatt og sitt på havheila. Sitt på havfeila. Skatte og sitt på havfeila og hakke tyla tyting mens mylappen sitter og ser på. Kjerpes. Ok, da er det faktisk en som jeg klarer her. Say what? Og det er jo da trønders dialekt da. Jeg skjønner trøndersk. Men jeg prøver meg likevel, og takk for lov så har jeg da kommet med litt mer sånn ord og uttrykk som alle kan. Handhund i bein. Det blir ikke noe fest uten kinnvest. Jeg skulle gjøre det lærkje. De tullhøn. Klebb. Jeg husker en gang vi drev og spilte noe fotball. Og så sa han at jeg er klar. Jeg er klar. Og vi bare sa Jesus Christ. Kan vi andre få lov til å spille litt også? Du trenger ikke denne ballen hele tiden. Kan du slutte på det der ego-trippet ditt? Det var da vi fant ut at klar betyr sliten på trøndersk. Så han ble jo irritert fordi vi sentra jo ballen til han hele tiden. Ups. Det fløy ei flugge gjennom stugu. Det antar jeg at betyr at du fløy ei flugge gjennom stua. Hem er oha! Hem alen og kaste sæm på veien. What? Og så er det noe sørlandsdialekta igjen da. Dao sao mai!
sau, mærau, au. De begge av det, meg finje, vinje, au. Sjå der faugan. What? Hva var det her? Dau sau, mærau, au. Når hi de begge av det, meg finje, vinje, au. Sjå der faugan. Kan noen oversette det til meg? Så den dialekten der, det var ifra Bryne. Kan noen fra Bryne fortelle meg hva det der betyr? I don't know. Det er samme som når jeg kommer da med hedmarksdialekten min, og så sier jeg bare, jeg kan faktisk ingen hedmarksord. Det er flaut. Google, du er min beste venn til tider. Hvor mye hedmarksdialekt kan du? Start.no quiz. Det tror jeg blir bra. Vekt på Mjøsområdet. Supert. Testen kommer ikke opp. Nei, den kom ikke opp, vet du. Altså, det er bare en hvit side der. Ok, da fant jeg en annen test, for det kan være en av den testen jeg fant har blitt slettet, fordi den var delt i 2010, så det er ganske mange år siden. Men jeg fant en annen. Hvordan sier vi ikke i Hedmark? Vi sier itte. Hva betyr øløv? Det betyr elve. Hvordan sier vi hvorfor? Vi sier offer med å. Hva betyr mette? Det betyr mye. Hvordan sier vi vann? Vi sier vatten. Det var jo kjempeenkelt. Herregud, gi meg litt utfordring, da. Hva medde? Det betyr middag, selvfølgelig. Jeg er sikker på at i sånn Stavanger, Kristiansand, det er litt sånn sikkert medde. Og det betyr masse. Det er så medde folk her. You failed! Hva kall? Det betyr at du er kald. Hva poteter? Potiter? Åh, poteter er så godt. Bare møle det rått. Hva peil med meg, liksom? Hva sier vi til kanskje? Kanskje? Hva betyr kømmer? Du har kommet. Så den quizen her var jo egentlig superenkel. Den ga meg jo egentlig ingen utfordring i det hele tatt. Altså hvis jeg da sier sånn frivill og gutua og alt sånt her, kanskje dere ikke skjønner det så veldig godt. Altså kaku, det er jo noe folk tror betyr kake, men det betyr jo brødskive. Og gutua, som jeg nevnte, betyr noe sånn gårdsvei, mens frivill betyr sommerfugl. Så det er noen ord og uttrykk som er bare helt what? Men da håper jeg at jeg ikke har fornærmet dere så alt for mye her, og så håper jeg at dere trykker liker hvis dere vil se flere sånne videoer, der hvor jeg tabber meg litt ut. Og så håper jeg at du legger igjen en kommentar hvis du skjønte noe av det jeg sa, og kan oversette det til meg. Og så håper jeg virkelig at du husker å subscribe på videoene mine, da blir jeg veldig, veldig glad. Men da vil jeg uansett få takke meg, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!